Heisan, mitt navn Trude Mostu. Jeg veterinær, og jeg har skrevet to bøker for Bokbussen Fakta. Bøkene handler om Celina og tanten hennes Tuva. Tante Tuva veterinær. Det som så veldig spennende at Celina får lov til å være med på dyreklinikken med tante Tuva. Hun får også få lov til å være med i fjøset. Der møter hun noen spennende dyr. I den andre boken så drar de til Afrika, og det kjempespennende. Der det masse rare, ville dyr. Jeg håper du liker bøkene mine, og jeg håper du lærer noe av det. For det å være veterinær, det spennende. God lesing!